Jeg heter Atle Hauge. Jeg prosjektleder for det prosjektet som heter Reddin. Jeg jo innovasjonsforsker, og i innovasjonsforskningen det en tendens til å fokusere enten på de stedene som går veldig, veldig bra, eller i andre enden steder som gjør det elendig dårlig. Men det vi synes mangler mye forskning og kunnskap om, de stedene som midt imellom, som gjør det bra, gjør det brukbart, men allikevel så det jo ikke helt i den globale verdenstoppen heller, men tross alt så det jo der flesteparten av folk bor. Det jo stort, det å snakke om regional utvikling, det lønner seg å dele opp slik at det blir mer håndterlig, og sånn har vi gjort det her, og som jeg tipper alle forskningsprosjekter, og kanskje alle prosjekter generelt også, at det delt opp i ulike tema og arbeidspakker som vi kaller det. Vi har reist rundt i fylket, snakket med masse forskjellige og samlet informasjon derfra. Vi har søkt å samarbeide med etablerte organisasjoner, oppsøkt møteplasser som allerede der, og der vi har fått mest interessante og spennende data. Det veldig viktig at vi stiller opp når høyskoler og universiteter spør oss, fordi Valdres store utfordring nettopp hvordan får vi til innovasjon, hvordan får vi til utvikling. Vi har gjort en undersøkelse av 550 bedrifter i henholdsvis Innlandet, Gamle Hordaland og Nordland. Og vi finner i all hovedsak 3 ulike funn. Det første at det relativt høy innovasjonstakt i de norske bedriftene. 8 av 10 bedrifter svarer at de har introdusert innovasjoner de siste 2 årene. Og det som litt interessant for oss som forskere, det at litteraturen om innovasjon peker på at innovasjon ofte foregår i regioner med nærhet til større bykommuner. Men våre resultater viser at dette ikke nødvendigvis tilfellet. Vi finner også mye innovasjon utenfor de største byene. Det andre funnet det handler om grønn omstilling. Over halvparten av bedriftene som vi har spurt, har introdusert grønne innovasjoner de siste 2 årene. Og dette svarer bedriftene i all hovedsak som en følge av at lovene og reglene rundt bedriftene har endret seg. Og dette funnet viser jo at innovasjonspolitikken og det som rammer inn bedriftene sin virksomhet veldig viktig å være klar over når man skal utforme en innovasjonspolitikk i ulike norske regioner. Og en tredje dimensjon ved undersøkelsen at vi har vært opptatt av i hvilken grad har digitalisering vært med å påvirke bedriftene. Og våre funn viser at over 80% av bedriftene sier at digitalisering har vært med å påvirke produktiviteten positivt. Men undersøkelsen viser også at det svært få bedrifter som i modne faser av digitalisering. Altså mange bedrifter bruker enkle digitale verktøy, men har ikke tatt ut potensialet i digitaliseringen helt ennå. Vi ønsker å få litt mer ytterligere innsikt utover de kvantitative dataene på hvordan bedrifter og det offentlige virkemiddelapparatet ser for seg fremtiden mot 2030-2040 og hva de tenker skal til for å utvikle seg i den retningen de ønsker. Vi skal bruke resultatene til å komme med noen policy-anbefalinger, fordi det viktig å ha kunnskapsbaserte beslutningsgrunnlag. Så mener vi alle de aktører som rundt bedriftene i Innlandet, som kan være med til å være et støttesystem for at bedriftene skal kunne utvikle seg. Vi skal kunne kommunisere det vi finner, fordi vi tror at andre kan ha nytte av det utenfor den akademiske kretsen. Så regionale politikkutformere, bedriftsledere, andre som opptatt av regional utvikling, kan ha nytte av det vi har funnet.
Jeg synes at vi i løpet av de 3-4 årene her har klart å bygge et solid miljø rundt det med regional utvikling, rundt innovasjon, hvordan henger dette sammen med bærekraftig utvikling for eksempel, og at vi har greid å skape og etablere en forskningskultur her som er internasjonalt rettet. Det blir å verne her etter at den prosjektperioden er slutt. Det er noe som jeg er veldig, veldig glad for og ikke minst stolt av.